Ja, god dag. Dette her er Berksøy TV, nesten direkte inne fra 11 her på Notodden. Nå har gutta hatt sin siste trening før fredagskamp mot Notodden klokka 12. Vi skal nå høre litt hva disse her tenker, og så skal vi også høre hva de sa på stadion når treningen var ferdig, som inneholdt mye temperatur på banen, og ikke så mye i lufta så på banen. Temperatur var det, og jeg tror laget mitt vann, eller i hvert fall ledet trelagsmodellen til nå da. Så vi måtte ha uavgjort siste kampen her nå, så, men jeg vet ikke om det er flere runde, det er ikke sikkert. Hvordan er beina til 40-åringen etter raketturen oppe på Gausatoppen? Stiv og jævlig. Som forventet. Men det går bra, det er kneet som så er det verste bare. Sånn, spillemessig altså hvis jeg skal spille, men det går nå noenlunde, så vi får se. Og kjapp oppsummering av oppholdet her så langt. Meget bra. Ingenting å utsette, både på bostandard og på mat og på ikke minst treningsanlegget. Fantastisk og god bane. Og Jonny Pettersen. Ja, yeah, veldig bra. Gutta er tunge nå da. Vi tror den fjellturen går sitter egentlig ganske bra i med de fleste. Men ja, kjempebra økt i dag også. Det er herlig temperatur på sluttet der i trelagsmodell. Sånn det skal være. Hvordan har du hatt i opphold her så langt? Kjempebra. Det er, jeg tror jeg vi må si det samme som alle, at anlegget er helt supert. Fantastisk velkomstene av Jonny. Det er kjempebra. Egentlig litt imponert på gutter. Det har vært en tunge veke nå. Det har begynt å bli slitne bein. Men det var kanskje den økta med mest temperatur i. Og spesielt den taktiske biten, defensive biten som vi så på. Det var veldig bra. Kjempebra. Veldig mye positivt utifra den. Så jeg har en god følelse på at dine veker her kommer vi til å ha stor nytte av resten av sesongen. Veldig, veldig happy. Veldig bra. Bra intensitet. Godt med trøkk. Noen slitne bein her og der, men det er vel bare å forvente. Vet du hva vi møter med Notodden i morgen? Jeg vet ikke så veldig mye. Jeg har sett litt grann. Jeg vet noen av spillerne, og det er kvalitet. Det er det. Så det er for kjørt seg i morgen? Det er sikkert og visst. Så strategien ligger klar? Den er klar, men den røper vi ikke nå. Det er bra. Veldig bra. Mye bra trening og bra gjeng, så det var bra. Og temperatur på trening på dager før kampen? Nei, vi har hatt som vanlig litt turnering og sånn, så da klarer vi å gire oss opp skikkelig. Så da har det vært litt temperatur, og det er bra. Da er det gøy. Hvordan ser vattnet her? Kaldt og deilig, så det er fint for restitusjon.